Så jeg har gjort noe rart noe. Jeg har en plan. Dere skjønner at gubben min har vært bort en måned nå. Og han har veldig lyst på katt, og det har jeg også. Men jeg har alltid satt en stopper for det, fordi at det blir mitt hovedansvar, siden han er så mye bort. Og jeg er også avhengig av å kunne reise for å møte familie og venner og sånn der. Men nå har vi kommet til det punktet at vi har såpass mange som kan passe katt og sånn for oss, at jeg tenker at det bør gå greit. Så det jeg har tatt og gjort da, uten at gubben min vet det her, jeg har kjøpt en kattedo, ganske sånn fancy med liksom tak og sånn, et transportbur, som også jeg vil si er ganske fancy, og det er ikke så synlig, men et klatreklorestativ og litt godbiter, bare for å poengtere at det her er faktisk katteutstyr. Jeg skulle egentlig henge dem her ifra taket. Jeg kalte det for banner, men jeg vet ikke helt. Noe greier jeg har malet på. Så planen er da at når han kommer hjem, så skal jeg si at du, jeg har en overraskelse i kjelleren, men jeg må gå ned først. Du må vente til jeg sier fra at det er ok. Fordi at jeg har veldig lyst til å se trynet hans når han ser dere her. Så jeg tenker at han skal få gå ned den trappa her, snu seg og bare, hva i alle dager? Er du tullet til det? Kan du ikke bare spørre som vanlige folk om vi skal skaffe oss katt? Nei, det kan jeg ikke, for jeg er ikke som vanlige folk. Dessuten har jeg hatt det veldig, veldig kjedelig siste måned her på grunn av koronastyret. Så det her har vært mitt lyspunkt da. Men jeg ville ikke ha gjort det her om jeg ikke var bombesikker på at både jeg og han vil ha katt, og at vi er faktisk klar for katt. For jeg vet at det er et veldig stort ansvar, og katten kan leve opp til 20 år, hvis du er heldig. Så det er jo et veldig stort ansvar da. Og han mistenker noe. Fordi at jeg spurte han sånn tilfeldig spørsmål om kanskje når vi skaffer oss katt en gang i tida, kanskje det er lurt å ha en sånn katteluke på døra nede i kjelleren. Og etter det så har han stilt meg en hel høy spørsmål om katten. Så han mistenker at jeg gjør noe. Jeg vet ikke, kanskje han til og med mistenker at jeg har skaffet katt. Det kan jo være, men jeg håper nå virkelig at han tror det, for han må få lov til å være med på det valget. Og jeg har ikke kjøpt sånne der små ting, sånn som matskåle og børsta og sånne der type ting, for jeg tenker at det må han også få lov til å være med på. Dette er bare for å poengtere at jeg er klar for å skaffe oss katt. Så det er jo fint. Det ser litt ut som en sånn frieri eller noe, bare at vi skal skaffe oss katt i stedet for å gifte oss. Jeg tror jeg er gal, bare så det er sagt. Eller jeg tror ikke, jeg vet. Dette er ikke normalt. Så han svarte faktisk ja, med en gang han så det. Ikke så veldig sjokkerende, men jeg tenkte han kanskje skulle bli mer sjokkert, men jeg tror han ble så sjokkert at han bare sa ja. Og så tenkte han seg litt om, og så bare, har du kjøpt alt det her, Hilde? Ja, jeg hadde kjedelig uten deg. Etter det da, så tok vi kontakt med en som vi kjenner fra dyrebeskyttelsen, og først så sa hun at de ikke hadde noe unge katter akkurat nå, men at det kom et kull litt senere ut på sommeren. Men så kontaktet hun oss litt senere og bare, du, vet du hva? Jeg har faktisk funnet noen kattunger til dere. De er klar i midten til juni. Det er en gutt og en jente. De er søsken. Fordi at vi ville ha to, og da tenkte vi, ja, vi tar søsken, for da er de vant med hverandre, sant? Og etter litt, egentlig ikke så veldig mye om og men, veldig frem, rett frem, egentlig. Vi betalte for dem, vi kjøpte ting, kjøpte inn mat. Vi hadde besøk av dem en gang. De var supersøte, de var supertørt, for at de hadde vært til veterinæren før da. Så de sovna bak døra våre, noen som var supersøtt. I går da, det her er spalt inn på onsdagen, i går, så kom de hit, og flyttet hit. Og det er superkoselig. Det er sånn fantastisk. De er
veldig rolig. De er renslige. De har gått på do der de skal gå på do, alt sånn. De er også litt kosen, spesielt når de akkurat har søvd. Da vil de gjerne ha litt kos. Eller om morgenen, når vi stiger opp, har jeg lagt merke til at de liker kos. Det er gutt og jenta. Jenta er litt mindre enn gutten. Gutten er han som har mest hvitt i ansiktet, og jenta er hun som ikke har mest hvitt i ansiktet. Så ja, vi kjenner dem jo ikke så godt ennå. De er ganske nye, men de er superartige. De finner på mye rart. De er overalt. Vi har måttet flytte alt av planter. Vi hadde flyttet ut det meste fra før av også. Men noen planter hadde vi latt stå før vi hadde et håp om at de skulle få stå trygt. Men det gjorde de selvfølgelig ikke, så vi har flyttet dem. Som sagt, de er ganske nye, så vi kjenner dem ikke så godt. Så vi kan ikke liksom si sånn her på personlighet så veldig mye ennå. Men de virker veldig trivelig og veldig rolig, og de lar seg løftes. De kattene er litt sånn ninja. De dukker opp ifra ingen stand, og de skal overalt. Så hvis du åpner noe, åpner du en dør eller et skap, så blir de helt tullet og skal inn dit. Jeg har jo fått karakter på bacheloroppgaven min, forresten. Jeg har nevnt den ganske mange ganger de siste månedene. Men jeg fikk en B. Og for dem som ikke er vant til bokstavkarakterer, så er det det nest beste man kan få. A er bedre. B er nummer to. Og så går det ned til F. Og F, da stryker man. Så jeg er rimelig fornøyd. Jeg har kattepusa. Jeg har en bra bacheloroppgave. Jeg er ferdig med studiet. Det er sommer. Det er fint vær. Det er koselig. Så ja. Eneste jeg ikke liker er at jeg har gulrøtter i bokhylla. Det er ikke så bra. Men, vi overlever nok. Håper jeg. Jeg kan sende kattene på dem. Det kan jeg. Smart. Så ja, det var bare en... Jeg tenkte jeg skulle ordne en sånn kort video i dag om pusekattene. Jeg blir sikkert å vise dem flere ganger. Men jeg ville få ut en liten video bare for å fortelle dem. For jeg synes det er litt morsomt, måten jeg gjorde det på, sånn der. Så ja, takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!